Gjør så vel. Nej, au! Slaka mummi, mamma. Jag slår inte efter mummi, mamma. Å, det gjør hun ikke. Usch. Gjørsle vel. Takk for det. Her du da spaka? Ja, og da sparslera. Funnet det kom. Toppland og Vartland var nu blivna en pastor av mumifamiljen. Og nu morran var horven, kunde der känna sig tryggare alla stedene i mumidalen. Jeg halte det godt sted krekkvata. Ja, här får ången att finna ba. Kom veifla, vi får heim efter kufflersten. Kanske bara lite klämmar någon jockon. Hoksta der om onkel hickler uta med vid ute. Det är mumli trötteln i aldrig görs det så fetl. Men onkel Gjerste kunde ganska Gjersta. Mumifamiljen bjöar ötlo möjligen innan vitja. Snorska det dan. Du loje för mer. Vad menar du vi? Mumi hever hjärtagångna en som gav honom hin dagen. Ha, det blir inte till. Mumma man gav morgnarna. Jag sa det själv. Men jag har sett han hevrarna. Är du vis i att det är samma hjärta? Ja, heldur du ikke jeg kjenner det attor? Löje, jag var här ta morran fäkta. Nå, men jeg får til Mumi nu. Kjem du vi? Ja, jag attlar annars att se att det är näka. Hva er det til? Mimlan och jag får om man har santen och göra svimja vid hättle. Og hva så? Vi har funnit näka spännande. Det er spennende. Minnes du allt som vi funnit ut i hatten för natta och inte? Sjálvande gjør jeg det. Det er bare nekra viker, så gjerne. Minnes du hina vökra drottningen ur vie och i var riken upp av land? Ja. Hena som Mumi helt vera så flotta. Henne minnes jeg vel. Vi såg henne i år. Hva sier du? Jo, hon la ner i strandene. Och var alls inte brått. Hon var lika vöker som är ute i öttene. Er du helt vis at det er hon? Självande. Hon så vöker självt vid ångom beinon. Ja, kanskje. Men hon er bare vi og hever ikke bøyn. Ja, men hon är vöker eje. Men ungen utan mumitrött kan vara förälskad i en galjonsfigur. Det säger sig själv. Kjefs nu vi er sånn. Här dama slett inte ens av via drottningarna. Heldig du at hon ligger nere i stranden i en lilla møy? Självande. Skulle för om man vita? Det må være best at leta henne få fri. Ha? Og Mumi for at vite at hon er her, så bjerger henne og ivo på torst. Iva lest. Og så var det bare sitte og glua et henne som et bort. Lät han bära glua. Kom vi färra. Og så var han halt i ørvide, og så glemmer han purasta med at han borta borste. Snorska det dan? Atla du där ikke ivrig mumihuset? Jeg kommer også som noe åtråkande. Flytta färra. Oj. Det att du kör rymma, ha? Nej, vi skulle bära. Kan färdig så vi kuffars någon? Jag skulle mummi kanske inte hjälpa oss. Självande. Tusen tack, mummi. Ja, inte tacka för det. Detta vi är nästan inte. Och nu kunde vi bälla det själva. Jag kan inte säga mig bära det allan vägen. Och sjaka, om jag såg tycker att lögnesta är det inte lögn långkor. Jag får hem nu. Och skita så inte vi njäkla, mummi. Nej, det lovar jag. Hej, lilla moj, vad görs du här uppe? I atla mig själv att jag klöva ner. Hade du allt och lojt till?
Boja, jeg kommer og hjelpe der. Jeg klarer meg selv. Tu, Mummi, jeg ætla å spørre deg om et... Jeg spyr bare. Mummi, mamma gav moren i hjertet som snorskade det gav til her, ha? Jo, det gjør det, Men hever morra finnes i hjertet, så kan du ikke heve det. Men det har vi jo korsene. Det kanst du ikke, det ber ikke til. Morran fikk en æra gogge. Det er ikke satt. Kanskje ikke. Men det må snorske det han ikke vita. Ikke tvattla mer. Si meg hvordan det vil honge sammen. Det er et lantarmål. Men jeg vil vite det, Mummi. Hvis du forteller meg så som det er, så skal jeg fortelle til et lantarmål. Et lantarmål? Jeg vet det. Hva er det da? Du forteller først. Nei, det er just to. Så sier vi det sen. Det ser vi alt er leie. 1, 2, 3. Milman og jeg får jo hans frontene svimja, og jeg vil hette så vi via drottningene som er ute i øynene. Sier du via drottningen? Ja, takk vi hette. Stekka, Mummi, du var slir å fortelle. Det gjør jeg sattene. Heter året vist. Mummi, kom etter! Det var mulig gjør det da. Han løytla kanskje til gokkelom. Nei, vet du, jeg har alltid løytla etter okkur helt ørlund. Han hefði kanskje gløtt okkur tøtninglar mykje. Og så lengt ut skal jeg grunnen rekvatt norka detta. Så länge som du orskar. Vi er jo nok så lengt ute nu. Vi må så längt ut at han da via drottningen aldrig kan komma trojaktor. I halte jeg videre Ivan er så lengt ute norka detta. Nei, er ganska streimor, rekna langur ut, nekv langur. Han ser så kjettlor ut. Kom, vi får en glia. Hva skal du ha? Det er bare et matle. Jeg rett hevle til. Hallo. Du ser så kjettler ut. Vi har fått et bedre hule. Du vil skikkelig, ha? Nei, alls ikke. Til nøyest ikke få meg bedre lø. Du skal du holde. Vi skulle vise deg hva det er koffertene, Mummi. Hæ? Er du håkomlar ivrig ikke koffertle? Sjálvande? Nu? Jeg vet ikke. Okej. Skal jeg hjelpe deg, kom? Nei, det går nok. Oj. Torsdag, takk, Mummi. Hekk nu. Jag hekel. 1, 2, 3. Hellands melagråd. Damla der han. Og mer damer han. Så du ikke kjettlor langer, Mummi? Nei. Det var deiligt. Som det var deiligt. Det var en utrolig rubiner. Han skiftet litt i heilom. Fra safirebladen til roserett. Og vi først var det som var mørskere i loar mine. Og vi eit så sa det ut som en svart tulipan. Det var utroligt. Kanskje var det kongarubineren. Ja, det må være han. Han er gantakatlen leitar etter. Ja. Han må leita etter hon ångstane fjerst hiane, men eina forkjemmer han atter, og taver ikkje stuttlet tja topplene og vaflene. Først var det om morgen, og du gantakattleren. Omløy en av vik og søttene rakte en rævlig vannlukka mom i dalen. Hun kom som en skåt.
Hon helt ikke i kammeren. Løye. Kanst du ha glemt henne ut i gæren? Jeg har ikke vært utenfor ditt nærmere det. Hon kanskje her korsene. Hon kan ikke bare kvørbe av seg sjølvere. Det rævliga var hent. Den fina håndtaskan til Mumimamma var horven. Hva ber jeg, mamma? Jeg har mist taskene, og henne får jeg ikke være bruta. Hva per tant og finner han og finner galøn? La meg sutja. Jeg skal gjøre deg noen varslo. Her bare borra i vidt serstun, og ikke nøyst av vaska seg eller for å tullja og i sång. Jeg skal finne henne. Nei, jeg finner henne! Hei, du nægget døyra bare i tasken, he? Nei, bare torrar hoser og bom og ståltra og oppskrifter og såre. Ta tøyendene frattost, åtte ta i falskje alla stedene. Öll og i Mumidalen for å da løyte til tasken. Hikk alt falskene. Det må løy til et ronkrom. Hva er jo løy til at det etter? Taskene tja mer sjølvande. Du svart og vi får lommelån. Nett så. Men spelet de bare at de skulle ikke hukse med. Altså små lomblade var annars så gaur og sovløy. Mamma er øgelig kjedd. Som han helt van atlor. Har du funnet taskene til Mumimamma? Hallo, alt sammen. Toppland og vartland har funnet taskene. Takk skulle de hava. Men hver funnet de denne? Under rømlen og under det større bjørskatrenom. Hatt det frålukt taska på baba. Kære viner, hetta lett han ikke for at vi borne. Kvöld vil stør varsla for jætlom. Hurra! Som ætlum kunnet halda vi tesa varslene til heiers for topplene og varslene til å funnet taskene til Mumimamma. Og her nast vilja vi takka öllun tøymon i hjelti a leide etter taskene. Nu skala vi for hetjen okkara, der funnet taskene til Mumimamma, og utan hana dalen ikkje man øyer. Skål! Skål! Nu halde jeg av Mumi Atlasera sida nøkker år. Vi er fein om at vi funnet taskene til mamma. Takk for det, vinner. Tusen takk. Og til tess at takk øtlo for seg fralig og varslene hava toppland og vartland avgjørst at her vil jeg vise okkom hva der hava og i kofferten noen. Jippi! Det er så velkommen nærre, det er virkelig versta suttja. Til reier toppland og vartland. Til reier! Til reier! 1, 2, 3! Romman er flottor. Hvorfor bør det til at morgen vil de skifte handan om vi er en gokko? At de har øyva vera kongar og bineren. Kongar og bineren, endelig. Kotta kabler det da! Her min elskar i rubin. Nei! Nemlig kjære kan takk til vidt eitland. Det er slea ljødle med vår. Høyre viner miner, han der rubinen og i Nei, det passer ikke. Jeg sa det selv at morran gav toppen og vartlinjen at det fyrer en hjertagokko. Sier han hjertagokko? Det er halvtid.
Hon gav dem nu kvosti rubinen, så ter eier nu ikke to, du er ikke tjåra. Jeg har leit etter sin rubinen i 300 år, jeg har vært helt besetter av honom. Men tog var i øya til han ikke. Kunne de ikke selja meg han for 2 diamantfjall og en del og i fotler av Jimstein og... Nei, aldri. Snarljus og tåreslotter. Jeg kan ikke teka rubinen fra dem vi valgte. Jeg ble svekker av det sånn. Vil jeg din kjæve sin drapunt, sier herra Gandakallur? Jo takk, puncha vi ikke smakka enn 45 år. Skål, kæra frua. Det var godt. Det var godt at han smakka i vel. Vil jeg din hava krusat tre? Nei takk, jeg flikve. Jeg så ikke nu at jeg har vært her for stutton. Dette er en fralig varsla til halda. Nu skal jeg gandra sinde fyrtikum. Jeg lette 4 innskygengar ut, så nu får jeg be 4 tykkere komme fram og ikke til at jeg lister. Oi. Sier meg tåra det ikke. Du ser nå gammel ut til ikke å være bensin. Leve så tja! Jo, jeg overst og leie i spekan til mumipappa som er landet fra hon i morgon. Nei, Emil, du skal ikke innskje såret. Tog innskje meg en nødjan speka. Så fin, min herre. 1000 takk, herra Gandakallur. Gjer så vel, mumipappa. Hvor vil du? Kan jeg släppa? Og hvert innskje en av utla frikvens her? Det kan ska sända tors först. Ikke tja mer. Når det er innskje tja frunne, Ja. så måste du blunda. Nu er innskje tja frunne kinskje ut. Oj, snorska detta. Norske da? Jeg yngste meg bare såren ei som hadde via drottningen til å være så verksam, mommy. Men du er ikke hon. Nei, sjølvand ikke. Her hev du et spekkel. Jeg ser ikke rævlig ut. Lät meg få mine gamle eier atter. Tog er bare 8 innskje til kvøn. Hva skal jeg gjøre? Herra Gandakallur, kan jeg slippe innskjan nu? Jeg har våknet ur diamanten, et et biker av røyn om godle. Onsaker av godt lever nå mykje til alla mumidalen. Det er mumitrødle som innskjør. Vi som tvorsetter, så kan tro hava annan. I tid så godt hoskåp. Jeg har langt evgjørst hva jeg skal innskjas nådde. Så? Jeg innskjer meg at snorska dette skal få sine gamle eier atter. Hun fer lukka vel ut av mutjo, og som godle. Innskjør frambore for nu å genge ut. Hikk og spekle. Og hoksa det noe bedre om en ærefyr. Mommy. Jeg kan takke lor. Ja, hva? Om du kan slette folk innkjørsleis, for kan du så ikke innkjørsle deg selv nok lort? Jeg kan bare innskjør til andre, ikke til min sjals. Vi får innkjørsle okklort til togn til tur så fikkler kan takke lor. Om tid vil jeg. Jeg vantler du vel og glæver. Det er for togjen av vise. Så vil jeg vite feknar hava en rubin som hendlan. Gammal oi. Kjør så vel, herra kan takke lor. Takk, små vinner. Og at han har 300 år gikk ikke Gandakallun endelig ut.
og så var varsla vi lyd. Aldri har jeg så vært varsla halt verre som hesa nattena i Mumidalen. Nu søvan li og så stortlig hun vær og Mumi. Så kommer til død nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi har du i det og Mumi. Nu dæver lien kjøtt natten nær til Mumi. At sova og dæra i dalen og her til Mumi. Tror natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og frøy til Mumi. Nu søvan li og så stortlig hun vær og Mumi. Så kommer til død nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu